Ja. Är vi på? Så då har vi unna. Med plan för dagen. Då ska jag börja med och gå igenom bara några huvudpunkter från inleveringsuppgaven som ligger här, som ni då kan hämta i pausen. Och så är det tre uppgifter som det inte var namn på. Då är det väldigt fint för de tre så finner uppgaven sin utan namn på, att de då ger mig det, de tre namnen. Så att jag har namnen på alla. Och det finner ju här framme. Tre utan namn, så då skriver jag namnen på så att jag får de in på karaktärlista. Och då går jag fort igenom någon huvudpunkter i besvarelsen. Och så är vi färdiga med den examensuppgaven i löpet av första delen av denna första timmen. Så ska vi fortsätta hvor vi slapp förra gången, på nyttekostnadsanalysen. Och då ska vi för att täcka nyttekostnadsanalysen för kollektivtiltak, så ska vi genomgå examensuppgaven hösten 2010. Det är kanske någon som har tränat barn hemma, för den ligger ute på nätet. Men vi genomgår den i plenum som en del av tema nyttekostnadsanalysen. Och då har jag genomfört gott och väl den första föreläsningstimen, och så resten av föreläsningen idag så uppsummerar jag vad vi har varit igenom i pensum. Då kommer inte det bruka någon fall. Kommer till ta det rätt från huvudet mitt. Vad är då har dratt er igenom och vad vi har slitt med i lag, både dere och både mig, det vi har slitt oss igenom och vad uppsummert är förväntat att det ska kunna. Och då spisser det rörer och noterar det det kan, för det är en sån liten intensiv maratonövelse. Hvor jeg da bare plukker frem skuffene fra alle de 14 forelesningene jeg har hatt, sånn som de ser ut oppe i huvudet mitt. Og så får dere kontrollere om det ser sånn ut oppe i huvudet deres også. For har dere lært noe i løpet av dette semesteret, så bør dere da når jeg snakker bare sitte og nikke. Sånn var det. Och hvis dere gjør det, så ser det bra ut. Men hvis jeg ser at det ser dystre ut, ikke sant? Så får vi se til onsdag. For da er det eksamen til torsdag. Ok. Da henter jeg frem, så ikke hvem det er, og vedkommende ser det selv. Men det var en som hade de tre sidorna på regneuppgaven strukturerat sån att det var käckt att bara ta kopi av det. Och då brukar den strukturen till att genomgå regneuppgaven och så går det fort igenom muntligt resten av det som är en god besvarelse på den hjemmeuppgaven. Så får vedkommende som har, som kjenner igjen denne første siden, bare se på den. Du kan zoome den litt inn. Og så går du helt opp. Da er det en som har tegnet inn.
det at vi har å huske det vi har holdt på med lenge nå, det er de to første linjene. Der er det en etterspørselsfunksjon. Og så er det en kostnadsfunksjon. Som da er strukturen av den oppgaven. Så tegner en inn etterspørselskurven. Det er de fleste rimelig gode til. Og så tegner en inn kostnadskurven, marginalkostnadskurven. Og så tegner en inn den røde kurven, fordi dere skal over i monopol, og det er grenseinntektskurven. Ja. Og da har dere på en måte strukturen i oppgaven. Og så er det så enkelt at optimal trafikk er der hvor pris er lik grensekost. Og der finner du 600 000 reisende med å sette inn i etterspørselskurven til pris er lik 100. Anne er rimelig fortrolig med å regne konsumentoverskuddet. Det er velferdsgevinsten av å ha tilgang til dette transporttilbudet. Det er den grønne trekanten. Og det er da 600 000 reisende gange grunnlinjen 300 minus 100. Og da ender du opp med at det er et konsumentoverskudd som er da velferdsverdien av dette gode. Dette er også lett en nyttekostnadsanalyse. For det grønne arealet, det er da den velferdsgevinsten brukerne høster av å ha tilgang til dette gode, målt som konsumentoverskudd, og det er 60 millioner kroner. Ja. Den var rimelig grei, de fleste greide det. Neste. Gå litt lenger ned på siden. Nei, litt lenger ned på den andre siden. Ja. Og siden pris er lik grensekost, så er det ikke noe produsentoverskudd. Subsidiene blir dermed de faste kostnadene på 25 millioner. Ja. Da går vi til den neste. Da er det monopolisten. Igjen er det veldig lurt å holde orden på en sånn tegnfigur og ha etterspørselskurven og kostnadskurven, tilbudskurven, godt i front når dere skal løse en eksamensoppgave, sånn som man har gjort her. Og så er det å finne optimal trafikk gitt at du ter deg som monopolist. Da har alle lært seg grunnreglene med grensekost er lik grenseinntekt. Og da finner du at trafikken er 300 og prisen er nå 200. Så er det viktig å holde styr på de forskjellige fargene her. Hvor grønt areal, det er det vi har igjen av konsumentoverskuddet når monopolisten har utnyttet markedsmakten, dyttet prisene opp og volumen ned. Så er det blåarealene. Det er da nå det produsentoverskuddet, firkanten, som produsentene sitter igjen med. Og den røde trekanten er dødvekstapet. Legg merke til nå, og det var mange som mikset litt med det i oppgaven, kalte det røde arealet her for subsidiene.
Det er det ikke. Til ruareal er dyrveksttapet, det er det samfunnsøkonomiske tapet. Trekant. Mange av dere kalte det for subsidier. Det må dere ikke gjøre. Subsidiene, det er alltid alle kostnadene relatert til kostnadsfunksjonen som står øverst på figuren, minus inntektene. Alle kostnadene minus inntektene er subsidier. Ok? Blar vi litt lenger ned. Og nå er det sånn at fordi at produsentene produserer med overskudd, de har vel sett opp prisen rappet mye av konsumentoverskuddet, så er det ikke lenger subsidier. Ja. Fordi at du er i stand med priser som monopolist og dekker nå de faste kostnadene. Og det finner du selvfølgelig med å regne ut profitten, som her er 5 millioner. Og så får du da at det samfunnsøkonomiske overskuddet er redusert og blir nå summen av det grønne og det blåe. Ja. Og det er 45 millioner. Og det er da redusert tilsvarende det røde arealet som er dødvekstapet. Dette er på en måte sånn gjengangeren. Det er de grunntrinnene som alle da skal være fortrolig med. Så kom den siste delen av oppgaven, som var å bruke Ramsey-formelen. Og da har alle den rimelig godt for seg. Mange har regnet på den. Ja, sant? Og da regner den først her igjennom den venstre siden av Ramsey-formelen, der hvor du har fått oppgitt pris minus marginalkost delt på pris ganget priselastitet. Og da finner du et grunnlag for å beregne da pris i delmarked 2 og pris i delmarked 3, hvor du har forskjellig elastisitet. Og så, etter at dere har regnet ut de forskjellige prisene, sant? Og alle kan nå storyen om Ramsey-prising, som vi har vært igjennom så mange ganger, sant? At du priser relativt sett høyest der hvor priselastisiteten er lavest, delmarked 2, og relativt sett i delmarked 3, og lavest i delmarked 1. Så skal du også beregne samlet inntekt. Og da ga jeg dere den oppskriften at dere skulle dele markedet på 600 000 i tre. 200 000 på hver. Og da var det helt greit å observere. De fleste, når de skulle finne ny inntekt, brukte 200 000 i hvert segment. Men så var det noen som plutselig også så at fordi at prisene går opp, og fordi at de kjenner elastisiteten, så går også trafikken litt ned. Ja. Da var det helt legitimt at en endte med litt lavere trafikk som følge av at prisen øker. Det var det lov å ta med seg, men det tror jeg det var bare et par som gjorde. Ok. Det var rene øvelsene, og så var det da at med denne eksersisen her så får du da en reduksjon i subsidiene.
Og de fleste hadde ned litt over 9 millioner. Men fordi at i denne oppgaven hadde regnet litt elastisitetseffekt på trafikken, så går han ned da litt under 9 millioner. Og det var mange som hadde klart å regne seg frem til et greit svar. Så kom da der hvor en skilte litt med lag. Da skulle de drøfte en strategi for prisdiskriminering. Da var det smart å hente opp fra de forelesninger jeg holdt om prisdiskriminering, hva som er grunnreglene for å utvikle en effektiv prisdiskriminering. Og det første var at du må ha markedsmakt, som betyr at i et rent konkurransemarked så vil du presse pris ned til marginalkost. Så kommer den andre delen som ikke alle har fått ordentlig med seg. Og det er grunnen til at du driver prisdiskriminering, grunnen til at det har noen effekt, det er kun når du kan segmentere markedet og ha kunnskap om at det er ulik elastisitet i ulike delmarkeder. Hvis elastisiteten er lik i alle delmarkedene, så er det ikke grunnlag for å drive prisdiskriminering. Så prisdiskriminering, det er å utnytte den kunnskapen, at du kjenner markedet så godt i de ulike segmentene, at du vet at elastisiteten er forskjellig mellom delmarkedene. Ja? Så grunnregel nummer to, du identifiserer markeder, segmenter med ulik elastisitet, og strategien er forankret i å utnytte den kunnskapen med ulike elastisiteter som øker prisen relativt sett mest der hvor priselastisiteten er lav tallverdi, for der mister du få passasjerer. Så holder du prisene relativt sett lavere der hvor priselastisiteten er høy, for da mister du mange passasjerer hvis du prøver å øke prisen. Ja. Så kommer det tredje elementet, og det er lekkasje. Dersom du ikke klarer å identifisere de ulike segmentene på en sånn måte at du segmenterer, klarer å øke prisen relativt sett mer i noen segmenter og mindre i andre, sånn at det er forskjellig pris mellom de forskjellige segmentene. Hvis du da lekker, sånn at de som tilhørte eller tilhører høyprissegmentet, kan lære og utvikle dit hen at du lekker over i lavprissegmentet, da lekker prisdiskrimineringen din sånn at de som da du skulle høste gevinst for med høye priser, de lærer, finner ut av markedets virkemåte og utnytter den muligheten å kunne gli over i lavprissegmentet. Da har du mistet den effekten som er å kunne øke inntektene dine med effektiv prisdiskriminering. Ja. Så lekkasjeelementet er viktig å forholde seg til. Så kommer det et fjerde moment, som da er at du også kan drive aktiv prisdiskriminering på en måte som skaper bråk i markedet.
den typen turbulens som du kan få ved å prise på en måte som ikke markedsaktørene aksepterer, kan være en kostnad på å ha forskjellig pris mellom forskjellige segmenter. Det må du også ta hensyn til, at det er en rimelig aksept for å prise ulikt mellom ulike grupper. Og så vil du også da måtte avsløre at når du øker prisen i noen delmarkeder, så er det for å øke din egen profitt. Det vil være noe av hovedtensikten med prisdiskriminering. Da implisitt fjerner du alltid en del av konsumentoverskuddet. Du priser vekk en del av konsumentoverskuddet. Men legg merke til at fordi at priselastigheten er lav, så vil den trekanten som heter dødvekstapet være liten der hvor du øker prisen mest, hvor elastisiteten er lavest. Det betyr at når du får liten reduksjon i trafikken, så blir også dødvekstapet lite, og derved er det å prisdiskriminere, det blir i hovedsak å rappe en økt inntjening fra konsumentene, men i mindre grad å skape et dødvekstap, fordi at reduksjonen i trafikken, der hvor du øker prisene, er relativt liten, for du har nettopp bestemt deg for at du øker prisene der hvor elastisiteten er lavest. Og hvis elastisiteten er sånn at du ikke mister noen, så er dødvekstapet null. Så er det også noen som har tatt for seg de tre ulike nivåene på prisdiskriminering. Første grad, det er perfekt prisdiskriminering, hvor du har så mye informasjon at du kan differensiere så sterkt at du høster hele konsumentoverskuddet. Og der er erkjennelsen nesten alltid at så mye kunnskap om markedet vil du i all hovedsak ikke rå over. Så du kan nærme deg med å segmentere effektivt, men det å prisdiskriminere for å høste hele konsumentoverskuddet, det har du aldri nok informasjon til å få til. Så har du annen grad, og noen nevner det. Det er der hvor du ikke trenger bry deg om lekkasjeproblemet, som betyr at å lekke fra det ene segmentet til det andre i annen grads prisdiskriminering, den eliminerer du ved å innføre en strategi for prisdiskriminering hvor det er selvseleksjon, at de som tilhører de høyt eller de mest elastiske gruppen, de blir selektert over til å identifisere seg selv, eksempelvis ved at billettene legges til salg 4 måneder før avgang, så er de fleste lavprisbillettene tilgjengelig helt i starten. Da er det de mest priselastiske som går inn og bestiller først, sikrer seg lavprisbillettene, og når du nærmer deg avgang, og alle vet når det er 5 dager igjen før flyet går, så er prisen blitt veldig høy. For da står du overfor de som gjerne må reise, og da betaler du den høyeste billettprisen like før avgang, og da har du selektert markedet ditt mellom de ulike bestillingstidspunktene. Tilsvarende selvseleksjon har du ved forskjellig pris på forskjellige avganger på døgnet. Høy pris under rushet, morgenavgang, da har du lettest de som er forretningsreisende med lav prislastighet, høy betalingsvillighet,
og holde høye priser i det segmentet, da blir alle de selektert vekk, som da ikke har betalingsvilje. Og ved selvseleksjon så får du da passasjerer i morgengasje som er villige til å betale mye, og du får passasjerer på ukurante tidspunkter som er de mest elastiske, som er villige til å ta belastningen med de litt mindre komfortable og reise på et litt lite gunstig tidspunkt, som noen har fleksibilitet til å gjøre. Det er da annen grads prisdiskriminering. Og så var tredje grad, det var der hvor du identifiserer gruppene. Det er pensjonister, det er barn, det er studenter, det er ungdom, som kan på en måte identifiseres som gruppe, og hvor du vil ha lite av lekkasjeproblematikk. For er du pensjonist, så kan du kontrollere for alder. Er du ungdom, så kan du kontrollere for alder. Når vi hadde studentkort, så kunne du kontrollere det med studentkort, med studentrabatt. Ja. Og da er teknikken, og noen har skjønt det, at hvis du prisdiskriminerer i ulike segmenter, så er alltid den optimale prisen i hver segment er PI minus marginalkost i segment I delt på PI er lik 1 over minus priselastisiteten i segment I. Det kan dere tegne inn med lineære kurver. Den ene er bratt og den andre er slak. Så får dere frem at der og etterspørselskurven er bratt, der er markedet lite priselastisk. Der tegner dere inn og finner den høyeste prisen i forhold til marginalkost. Og der hvor etterspørselskurven er slak, elastisk, der finner dere twice as deep rule. Mindre avvik mellom pris og marginalkost, fordi at det er forskjell på elastisitet. Var elastisiteten den samme, var like bratt og marginalkostnaden helt like, så var det ikke grunnlag for prisdiskriminering. Og en del av oppgavene trekker frem sånt ulike empiriske og bruk av prisdiskriminering, faktisk. Og det er helt greit. Aller viktigste er allikevel alltid, husk det når dere sitter ned og ser meg for dere når dere skriver eksamensoppgaven, at jeg liker ikke løst prat. Jeg liker analytisk tilnærming. At dere da har skjønt de fem hovedpunktene i forhold til å lage en strategi på prisdiskriminering. Dere vet å beskrive de. At dere har skjønt de ulike gradene og faglig gi det innhold. Og hvis det er på plass, så nikker. Men hvis dere bare suller rundt med å skrive om ungdom og eldre og pensjonister og lage en story, og det er fordi at et kurs i transportøkonomi er et kurs som skal lære dere å tenke analytisk i forhold til det å være økonomer innenfor en viktig del av et markedssystem, nemlig innenfor transport. Ja. Analytisk trening, så hver gang når dere går inn i det, se for dere et analyseskjema. Så kommer jeg til den andre oppgaven, som da er å ta for dere eksterne virkninger og drøfte fenomenet eksterne kostnader innenfor transport.
Får dere det igjen, så ikke glem. Dere starter alltid enten med å vise beregning eller med å vise kurven at i et markedssystem, transportmarked, så er det en etterspørselskurve, og så er det en privatøkonomisk marginalkostnadskurve. Så er det sånn at all transport genererer noen eksterne virkninger som vi kvantitativt kan identifisere som eksterne effekter, som vi økonomisk kan omforme ved å sette en pris på eksterne effekter til eksterne kostnader. Så får dere da et skift i den privatøkonomiske marginalkostnadskurven opp til den samfunnsøkonomiske marginalkostnadskurven. Og da er det sånn at de avgiftene som internaliseres for at det er hensyn til eksterne kostnader, de skal settes lik på marginen det som er den marginale eksterne kostnadene. Legg merke til, og det er få som holder tunga bent i munnen, at dere forholder dere i et marked til det som er marginale eksterne kostnader. Det er det som legges til den privatøkonomiske marginalkostnadskurven. Så får dere den samfunnsøkonomiske marginalkostnadskurven. Og det å internalisere det i markedet, det er da å innføre avgifter for at brukerne skal ta hensyn til de eksterne kostnadene, sånn at de eksterne kostnadene likestilles med alle de andre privatøkonomiske kostnadene via et avgiftsregime. Og når de internaliseres, så blir de hensyntatt i markedet parallelt med alle andre kostnader. Ikke sant? Og da vet dere, dere som på en måte sikter høyt, at det er den samfunnsøkonomiske marginalkostnadskurven som er gjenstand for ny tilpasning, hvor den skjer etterspørselskurven. Og da reduserer du et samfunnsøkonomisk tap. Og alle vet at det dødvekstapet, det er den trekanten du får i dette tilfellet, hvis du ikke har internalisert de eksterne kostnadene i markedet. Dette er et grunnleggende prinsipp i all transportøkonomisk analyse. Det kan se enkelt ut, men det er kanskje 40% som skriver det riktig. Resten har da ikke dokumentert overfor meg at jeg har skjønt det ordentlig. Så er det ikke så lett som man ofte tror. Og da tenker dere bare gjennom det en gang til. Det er den første figuren dere forholder dere til. Så er det ikke så vanskelig for dere å få opp de fem punktene som er de eksterne kostnadene dere skal ha hensyn til. For først så begynner dere med kø. Og da går det an å skrive mye om køer og hvor fælt det er å stå i køer. Men da ser dere for dere meg igjen. Sitter sint her foran. Med en rynke i pannen. Så ser dere for meg at nå må jeg ikke bare skrive noe rundt svardataen. Da får dere opp den kurven som er hvordan du internaliserer og skaper rushtidsavgiftene på en optimal måte. Da tegner dere kurven, så tegner dere den privatøkonomiske kurven, så tegner dere den samfunnsøkonomiske kurven, hvor du har hentet inn de marginale køkostnadene, så forklarer dere meg analytisk hva det betyr å legge til for den privatøkonomiske marginalkostnadskurven, de eksterne tidskostnadene, som er den ulempen hver trafikant påvirker eksterne brukere
som da blir sittende lengre i kø som følge av ditt valg, som ikke du da har hatt insentiver til å ta hensyn til. Så rushtidsavgiften, det er å tvinge deg til å ta hensyn til alle de ulempene som du påfører alle de andre. Og når en tegner den køen, så er det 25% som skriver den riktig. Resten har mange sånne feil i kurven som er sånn at han eller hun har jo ikke helt skjønt det. Og så må jeg gjette på, har han skjønt det eller har hun ikke skjønt det? Fordi det er så mange feil i figuren, måten det beskrives på. Og da er det sånn at med en gang det er riktig, så er alle ting i figuren plassert riktig. Da er det bli og den ikke, jeg sier. Det var bra. Og så skriver dere om eksterne køkostnader, hvordan dere interesserer rushtidsavgiftene, og gjerne hvordan dere da reduserer det samfunnsøkonomiske tapet som en vanlig trekant. Og så er det et neste punkt som jeg har dosert over, som etter hvert blir et mye viktigere punkt i alle transportmarkeder fremover enn vi ser konturene av nå, og det er det som angår klimaproblematikk, hvor vi er på vei inn i en teknologisk liten revolusjon, fordi at stadig mer av de fremtidige klimautslippene fra transport blir på ulike måter internalisert i beslutningssystemet, enten ved at det er innført avgifter som i Norge, eller som i USA, ved at en legger da krav til bilindustrien om at bilene skal produseres med en gitt standard, med så og så mange biler som skal være elektriske, så kan du tvinge bilindustrien til å ta hensyn til at bilene som produseres skal i stadig større grad ta hensyn til det potensielle klimaproblemet. Vi gjør det med å internalisere det i prisene ved å legge det på bensin og diesel. Og så lager vi et vanvittig gunstig system for elbiler, for at de skal få sjans til å utvikle seg til å bli konkurransedyktig. Så lager vi et system som isolert sett er samfunnsøkonomisk en alt for dyr ordning for å få ned klimautslippene, men som kun kan forsvares som en ordning for å kunne øke introduksjonen av elbiler. En ren introduksjonspakke, og foreløpig har vi 1% elbiler inne. Sånn? Og da har du klimaproblematikk, som jeg har dosert over, som er viktig ekstern effekt. Så er det noen som skriver om ulykker. Ulykkene er en stor post i alle de eksterne virkningene i forhold til trafikk. Og de også internaliseres gjennom alle de merkostnadene som alle trafikanter påfører andre. Og noen av dere skriver om hva slags type kostnader det er, og at den aller største delen av bensin- og dieselavgiftene er knyttet til det som har med den eksterne virkningen, som blir til den eksterne effekten på hardt skadde, lettere skadde, døde og alle materielle kostnader som ikke er internalisert i forsikringssystemet, transformert over i en kostnad, så legges det inn i bensin- og dieselavgiftene, og er den største delen av det som brukerne da stilles overfor og betaler for når de legger ut på reisen. Ekstern kostnad. Så er det den som angår helse, som er utslipp av svevestøv, andre komponenter, NOx,
som er helserelatert, og det er når det kommer i store konsentrasjoner, og det er også støy. Og det er også noe som man kan legge inn i et avgiftssystem, og da må det ofte regulariseres. Og av og til så gjør vi det med forbud, påbud, for å forhindre for mye konsentrasjon av svevestøv og stoffer som skaper da helseproblemer i sentra gjennom konsentrasjoner over terskelverdi. Og det siste punktet, det er den eksterne kostnaden via slitasjen som du påfører den infrastrukturen du ferdes på. Og da er det noen som også skriver om tomme kjøretøy og lette kjøretøy, at en viktig del av debatten her er hvor mye tilskrives de tunge, som da er den aller viktigste kilden til nedbryting av veisystemet, slitasje, som er da en ekstern kostnad som man skal gjøre opp for gjennom dieselavgiften, mens de som kjører småbilene i mindre grad påvirker slitasjen på veiene, utenom akkurat det som har med piggdekk og slitasjen av asfalt i forholdet 1-20 på tunge og lette kjøretøy. Er det noen som fikk med seg alt dette? Alle de som har fått med seg alt de har fått av. Men det var mange som fikk med seg nesten alt det. Og når du har fått med deg nesten alt det, så har du også fått A. Så det er ikke A. Altså, det er ikke dit hen at det skal være perfekt for å få en A, men du skal ha fått med deg litt av det som er dosert over nå. Så det er da en eksamensoppgave, en innlevering. Da er vi fornøyd med det. Da har jeg da brukt akkurat dobbelt så lang tid som jeg hadde planlagt. Da er klokken 2:02. Og da kan det være fristende å si at vi tar pausen nå. Og så kan dere bare ta og legge, kan dere bare komme og hente oppgavene her?